Hei alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til en splittig ny video her på vår kanal. Jeg heter Saga, og han heter... Er du nervøs? Ja. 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 Da kan vi filme. Ja. Ja! Nei, jeg skulle bare sjekke. Nei, jeg bare holder fast. Takk! Jeg skal filme når vi kommer lenger opp i banen og sånn. Ser du mamma noe sted, ja? Der borte er mamma. Saga, mamma til høyre! Bare hold deg fast, du. Er du klar? Var det bra, eller? Ja. Hva synes du? Ja. Hvor kul var den? Hvor kul var den? Hun så fort så fikk tårer i øya, vet du. Det blåste rett i øya. Ja. Oi. Ja, vent litt da. Vent. Saga, vent litt. Jeg har døden. Oi. Og håret mitt. Men så kan jeg falt ned bakken som jeg så redd. Ja, og håret mitt, det gikk sånn. Men, den gikk fort, eller? Ja, men jeg skal ikke. Ja, jeg har tatt den før, og den dritgøy. Ja, men aldri test den hvis du skal nedover den bakken. Testen. Ja. Ikke men, testen. Men dere to. Ja. Og badan. Hvis vi spør 1 til 10. Hvor kul var den hvis 10 er best? 10 av 10! 100 av 100. 100 av 100? Ja, nei, jeg tror det gikk kjempebra. Det gikk fort, altså. Ja, men jeg sa du skulle holde meg. Det gjorde du. Nei, da er det videre til neste. Jeg får ikke tjene hvis jeg vil. Jo da. Jeg har jo... Klare? Du må se på. Ja, jeg er klare. Jeg må se på. Ja, ja. Jeg kommer til å falle bakken her nå. Ja, hold da litt igjen da. Oi, oi, oi. Hold da. Ja, det er gøy. Åh, hva kjøler det kommer!
gøy. Og takk for turen. Kan jeg, det noen som spruter vann på oss da? Ja. Han treffer dere. Ja. Han spruter bare midt i fleisen. Ja, det er bare midt i fleisen. Det er bra vi har det etterpå. Det er det spruter midt i fleisen. Hvor er det Aspen? Oi, oi. Er det Aspen? Nei. Aspen. Hold den. Hadde Aspen etter han kommet bak deg. Ja, ja. Tror du det? Oh, ja, vi får se da. Okej, långt nog i alla fall. Jag trampar ner med trosan. Jag vill. Och du står i långt över. Var liksom mitt på det eller? Ting som går rundt. Ja. Jeg bare går oppi. Saga. Ja. Løsne der. Der. Sånn, ja. Klarer du å løsne den? Nei, nei, jeg dro dere bare nærmere. Sånn, hvis det virker nå, kan du bare kjøre. Og så husk også å bytte setet med Petter litt etterpå. Gjør du det? Du må svinge og kjøre. Thank you.
Halla! Hallo Saga! Hei! Er det Hadde? Thank you. Ah, bon, bon.